denne filmen skal dere få en innføring i hva behovet for et fettredusert kosthold skyldes. Vi skal se på hvordan man må legge måltidene til rette for en slik type spesialkost. Personer med sykdomstilstander som medfører redusert opptak av fett fra kosten, de trenger fettredusert kost. Det kan være sykdomstilstander i tarmen eller i bukspyttkjertelen. Målsetningen er å bedre opptak av næringsstoffer fra kosten og normalisere avføringsmengden. Ikke gå ned i vekt i og for seg. Det er derfor viktig å skille mellom behovet for fettredusert kost og energiredusert kost. I et normalt kosthold som tilsvarer 2000 kalorier i døgnet, da skal fettet ligge på ca. 80-70 gram. Men i et fettredusert kosthold så kan vi ikke gå så høyt, da må vi ned på 30-40 gram fett i kosten. Og maksimalt 10 gram fett per måltid. Og ved fettredusert kost, da må du vurdere å ta kosttilskudd. Både kosttypen og sykdomstilstanden, det kan føre til mangelsykdommer. Hovedutfordringen når man skal tilberede et fettredusert måltid, er å holde seg innenfor 10 gram fett. Det er derfor viktig å lese varedeklarasjonen på matvarene nøye. I dag står det tomatsuppe og laks på menyen. I tomatsuppebasisen bruker jeg minimalt med fett, og jeg velger å spe med lettmelk. I lettmelken er fettmengden redusert. Noe fett skal også de med behov for et fettredusert kosthold ha. Vi må bare tilse at vi holder oss innen maksgrensen på 40 gram fett per dag og 10 gram fett per måltid. Når det gjelder hovedmåltidet laks, bytter vi det ut til en torsk, som er en magrere fisketype. Hvis det står farsemat eller kotelett på menyen, bytter vi det ut til svin indrefilet eller kyllingfilet, som er en magrere kjøtttype. Andre spesifikke grep jeg gjør når jeg tilbereder denne kosten, er å bake eller steke i ovnen, eller dampe råvarene. Dette gjør jeg for å minimere fettmengden under tilberedningen av maten. Når mye av fettet er borte, forsvinner også mye av smaken. Det er derfor ekstra viktig å smaksforsterke maten med friske urter eller krydder. En fettredusert dillsaus er et godt eksempel. Dill gir sausen mye smak. Jeg kunne også brukt andre alternativer, som mager kesam eller ekstra lett rømme med sitron i. Når en reduserer på fettmengden, kan det være en utfordring å få i seg nok energi i et måltid. En må derfor øke karbohydrat- og proteinmengden, og vurdere flere mellommåltider i løpet av en dag. Men husk maksgrensen på 40 gram fett per dag. Her er eksempler på tre forskjellige fettfattige mellommåltider. Smoothie, hermetisk frukt og bær med mager kesam.